Jævla nå! Her! Inne med Bindberga. Det skal vi ikke ha, det. Ja. Har du mikrofon da? Den kolde skog. Da har jeg startet på nedsida. Ja. Skal ikke du ta her sida? Skal ikke du ta her sida? Der er det der. Årets beste. Ja, men det var noe i hvert fall, det var noe i hvert fall litt hyggeligere i dag da, enn det var i går. Men vi ikke så galt. Ja. Den mystiske kalven. Kviga vårt er kvalen. Det var bra. Her er en dotte elg. Elg her da, Jungert. Skal vi lette den våre nå? Skal vi lette den våre nå, Django? Ja, ser den. Ser den her. Da kan du rekapitulere hendelsa. Nei. Hæ? Nei. Hva var det som skjedde? Det smål. Det smål. Først kom det en ku, ikke sant? Det kom en ku. Ja, og så kom kalven og raklene seg etterpå. Ja. Og da... Da smål det. Da smål det. Ja. Ikke en ille post her, eller ille dag. Helt overkommelig dag. Nå er en rangatur. Nå er prima mat. Finner du noe spennende? Ja. Det er kul. Det er ikke pes da, eller en av dem sånn... Slager det, eller? Bråtebrann? Bråtebrann, ja. Lyngbrenning? Her smelger jeg. Det andre er skikkelig. Det er heststen. Heststen. Hva var det for noe? Hæ? Hva var det? Thank you.
står jeg og venter på Django. Han har da vært langt, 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 langt etter en elg. Så en times tid rekner jeg med å vente på den før den kommer tilbake. Det er for langt. Nå er en Django snart her. 400 meter unna. Da blir den vel bra glad. Hei! Hei du! Hei du! Hvor har du vært hen? Hvor har du vært hen? Finn elgen du, Bianca. Oi. Skal vi lage her og gjelde alle? Hallo, ja. Hei! Hva er Hea som... Nei, Hea som... Sa jo det, jeg måtte jo skulle gå med hunden, ja. Ja. Det ble ordnings. Da fiksa biffen. Det var Hea, ja. Ja. En jobb, Havar. Takk, ja. Skøte... Hæ? Skøte på langt hold. Stod for myra på bånda seg oppi deg. Hva er rent skøtebilde, da? Ganske. Nei, men jeg hadde ett sekund å tenke meg på, ett sekund på skjøt. Så da var jeg bare, fant jeg, og greit, kalv, han var litt bak kua, og så bare pang. Så ser jeg, det ble litt langt bak også. Jeg holdt rett i bogen, så treffet jeg baki her. Ja. Er det sporene til kua her? Ja. Ja, det er det. Kom igjen. Vi gjør det da. Ja, vi får nå bare 50 meter til nå, så er det to skuringer. Der er firehålen. Du kom ikke til meg. Jeg tror fort en Henrik har vært kvig. Hæ? Jeg tror fort en Henrik har vært kvig, ja. Det er en trafikk-ettersøk. Det er 18 år siden. Det er påkjøpt i rådder. Bianca? Bianca, vent! Vent! Sorry! Der, vet du hva han... Jeg lå igjen død. Du var flink. Hva
Der ble det funn. Det er slutt, Bianca. Det var bra vi ikke ga oss. Hæ? Bra vi ikke ga oss. Ja, det var bra vi ikke ga oss. Det var det, vet du. Skal jeg ta den fram? Det er greit å finne sporet her, i hvert fall. Ja, det er ikke nok bil om det på åpne, og for første bekreftelse får man jo ganske fort. Ja. Det her er jo kalven, men det er vaktigere kanskje, ja. Men der er kalven. Der er kalven, ja. Tar du hele tiden, eller? Nice. Bianca? Bianca? Hei, Bianca. Bianca. Hei. Ja. Greit jobb. Da starter jeg. Så melder jeg fra. Det var brukt på fettet da. Ja. Faen, det var piggetråd her da. Masse blod, vet du. Masse blod. Han legger bare 50 meter bortom skuddplassen, elgen. Så bare å komme hit. Jeg springer oppover, og så har den springet nedover mot skuddplassen igjen. Grådyr, vet du. Ja, her ligger det. Nei, men for faen, det er jo gaupa som har tatt dette rådyr her. Bianca. Her er faen meg gaupa. Hvor tatt dette rådyr her? Gaupa er jo her. Ja, det er gaupa, vet du. Det er langt, det er gøp her. Og da kommer det rart du ble så ivrig.
for den er allerede godt etter nå. Nå kjenner bilen, så... Ja, nå har Bianca gått etter et påkjørt rådyr her i 2 timer. Vi har kanskje gått en 3 kilometer. Det er mandag morgen tidlig. Om noen timer så skal han på jobb igjen. Og rådyret, det får valle fremme oss på åkeren her. Så vi har ikke kommet inn på det, dessverre. Vi gikk oss på et gaupedrept rådyr da. Det var ganske interessant. Så gaupa for sikkert fra rådyret når vi kom. Sånn er det. Sånn er det å være ettersøksekvipasje Bianca. Ikke enkelt. Men det er jo spennende, da. Det er ikke mange andre måter enn for å oppleve natta enn det her. Nå husker jeg sånn at elgen lugger og kaver ganske bra. Ja, dyret har lugget og ridd på ryggen oppi der da. Så ser det noe ut som en blodutredelse langs ryggen der. Så han bekte over nå også. Ellers så, og så ser det ut som det kanskje er noe blodutredelse fremme her. Men ikke noe kulehøl på her siden i hvert fall. Da er vi helt i ro. Nå er det vel en erling min, jeg tror jeg. Det er basket også. Det er feil det. Nå er mange ute etter. Rådyr. Da er elg. Nærme meg. Jeg husker som hun har stålet oss på nå. Nå er jeg på punktet hun stålet også. Her har det lugget en elg. Sjekk med noen gærlig, altså. Når dyret flyttet seg 120 meter. Bare 50 meter unna dyret. Skal se, jeg kommer over kanten her. Hva det er for noe? Thank you.
Ole. Nei, nå skal ikke jeg plage det dyret her noe mer. Når hoven kommer tilbake her nå, så kan den koble den. Jeg vet hvordan det skal hende det dyret igjen. For heller gå ut en annen dag når jeg har med meg riflet. Ja da, du har vært så flink, Bianca. Så går det på en annen dag. Jeg fikk ikke hjemme meg fra Sajøgen, men jeg så det var to dyr her. Jeg vil prøve å holde en jungle her, hvis det er greit. Nå er jeg bra. Slapp her. Kan du slappe av? Ja. Fotene må jeg få. Det er flott den. Ja. Bare ta en lenge bak med sommer. Bare en fin kjøttbit der, så. Ja.
ødelagd for meg, du. En tosk. En tosk, altså. Bianca! Bianca, hei, hei! Bianca, hei! Det var dot her, brode. Ja, det er vanlig, det. Ja, du var flink. Det var en fin bok. Niks. Bra nå. Bra nå. Jeg ser det ligger hår der, ja. Hvorfor har han jo lagt seg nede der? Ja, det har han jo. Det er noe bra, ja. Det er noe med urine. Hvor sitter det? Ja. Det er veldig annet verdt, ja. Mm. Det er ganske lange hål, da. Ja, det var det. Men de er kløppet på. Ja, de kløppes jo av ut og inn. Jo, jo. Vi så ut en bunge til alle på der. Det er litt lang her. Det er lang her også. Her er det jo kjøtt da. Det er noe... Det er jo dårlig tegn da. For det er. Django! Django! Nei, ja, det lukter her vann da. Jeg skjønner, du lukter her vann. Ja da, ja da. Det var enslige dyr her. Ja. Og det var, mente jo at det var ganske stutt og lite helgjøring, så det er helgjøring eller lite av ku, da. Det har gått cirka 5 kilometer. Og da først tror jeg det her kommer inn for dyret. Spørsmålet til å sprunge den av den lille her. For da kan du dreie tilbake. Kroppnøret. Kjempebra. Sporet. Ja, 6 kilometer. Tippa. Så ble det en dos. Ja. Ja. 10 minutter. Max. Ja. Når vi kommer inn på. Nei, det er kjempe. Fy faen. Ja. Så vi må hjelpe til å drogge den ned, helt tror jeg. Tusen hjertelig. Ja, det var bra. Fy faen, altså. Det renner seg ikke i seg. Nei, jo. Jeg var bare redd for... Jeg tror ikke jeg har fått inn i stilkert lett. Nei. For at den døren var ikke noe... Det var eneste muligheten vi hadde. Ja. Her er boringen og totaldistansen. Nei, du er skuffet.